tror det er kult å dra på tur i en lånt bil til halvannen million på sommerdekk på vinterføre. Billettutdeling. Du reiseleder? Meg og Knut. Han som holder kamera. Tusen takk for 16. Ja, det var ølderen min. Hva er rapport? Jævlig dårlig vær. Men ellers kjent. Hva nummer har du? 11. Fantastisk fint nummer. Sånn er det. Oi! Ja. Liten krøll der, det går fint. Dette er ikke jeg god på. Men jeg er god på andre ting, sånn som blir anmeldt av fergebilitør. Får vi en konflikt på vei ombord i dag? Ja, kanskje. Nei, det er ikke det. Vi lager en god stemning. Jeg kjøpte den brusen. Nå har du på film at hvis jeg drikker halvparten av den brusen, så er vi, vi enige da. Nei. Har du kjekt? Veldig. Før vi kjører herfra, og før vi begynner å drikke, ikke mye kravling, så betaler du, vipser du meg for de to brusene. Men bare for den ene halve, for det er jeg drakk litt av deg i går. Hvor skal vi nå? Jyllandsringen eller noe sånt. Jyllandsringen? Ja. Det var nesten. Veldig bra. Koser du? Veldig. Sporting og neste? Ja, det tror jeg. Ta det før du går ut her, for det er så dumt vi nå i Danmark, liksom. Ja, det var nok greit. We'll be right back.
Bra med deg. Ja, det er sølig taktikk. Nå venter vi fordi at vi må ha ned støynivået, det er støykrav fra, jeg tror det er Silkeborg kommune. Så det er ganske strenge støykrav, så vi må snakke litt sånn rolig. Spare der vi kan. Så nå skal vi vente til klokken 11. Har du kjørt? Om jeg har dusjet eller kjørt? Vi kan ta dusjingen først, men... Jeg har ikke dusjet. Har du kjørt på banen? Ja. Og sånn er det. Det var jævla gøy, men du får fort overtenning. Hva kjører du? Fokus RS. Fortell litt mer om bilen. Nei, han er blå. Ja. Ok. Firehjulstrekk. Manuell. Sikkert det eneste som er manuell. Det er motor. Du kan fortelle hva bilen er. Jeg går F-type. Har du vært ute og kjøpt banen? Ja. Fortell, hva var det? Veldig gøy. Gøy å kunne sladde litt og ja, egentlig bare spinne og få litt hånd i banen.